cheater? Oi, ja da! Vi kommer til å få en sekser på overvåkningsprosjektet. Hva er det som foregår her? Jeg stjeler svarene på tentamen. Sånn som jeg gjør før hver prøve. Så frekt. Chita, du får en måned med... Og jeg synes vesten din er skikkelig nerd. To måneders gjensitting. Tusen takk for hjelpen, Wonder Woman. Beklager, Chita, men sannhetslassoen lyver aldri. Jeg ville ha sluppet unna med det. Hadde det ikke vært for den teite lassoen. Pow! Lekse, her kommer vi! Første runde starter nå. Er dere klare? Få blinkene opp. 3, 2, 1! Skyt! Det gjorde vondt! Advokaten min. Ta det rolig, Gigante. Den jenta tok ikke øredobben din. Vi kan hjelpe deg å finne den. Nei, hun tok den! Stopp i lovens navn! Stopp i lovens navn! Sett henne ned! Au! Fingrene mine! Takk. Du ser kjent ut. Har jeg møtt deg før? Niks. Gjerne i byen. Jeg liker ikke deg! Au! Vel, jeg er ikke så glad i deg heller akkurat nå. Kom igjen, Giganta. Leken er over. Jeg liker denne leken! Du trenger seriøst å kjøle deg ned. Hei! Bra jobba, Frost. Lassoen, den er borte.